Dubai Open er en turnering som er satt sammen fra Dubais turistdepartement, som skal gå i Norge og Sverige. Det går 4 kvalifiseringsturneringer i Norge og 4 i Sverige, hvor vinneren i hver turnering går til en finale i Dubai i november. Der får den som vinner også oppleve finaledagen på Race to Dubai og spille turnering over 3 dager på The Els Club, Arabian Ranges og Dubai Creek. Så dette blir en kjempefin golftur og en stor opplevelse i Dubai i november. Turneringen går i Norge på Bærum Golfklubb, Drøbak Golfklubb, Losby Golfklubb og Tyrifjord Golfklubb. Det er litt ulike turneringsformer på de forskjellige klubbene, men det er stort sett medlemmer i de klubbene som kommer til å delta på turneringen. Ja, det er ikke bare vinneren som blir premiert med den reisen til Dubai. Det er også premie fra de andre partnerne, og det er golfutstyr, det er golfreisegavekort, og det er Greenfee-billetter. Så her er det ikke bare vinneren som vinner nå. Skulle du ikke vinne, så har du også mulighet til å kjøpe deg inn på reisen og bli med på denne fantastiske turen. Klubben, turneringskomiteen, og spesielt til min markør, Erik. Utrolig, det er vel ikke sunket helt inn enda, men fantastisk hyggelig. Og kjempefin dag på golfbanen, må man naturlig nok kunne si etter dette. Ta oss litt igjennom denne runden du har hatt. Det har jo vært en dag med meget varierende vær, alt fra solskinn, som dere ser her nå, til godt, norsk, kaldt regn med vind. Spillet, naturlig nok, i og med at jeg gikk av med såpass bra score, så er jeg definitivt fornøyd med det. Jamflyt, til og med en birdie, så kan jeg ikke si annet enn at jeg er fornøyd med spillet, jeg.